Pepsi Max ain't no good. What you gonna do about it, boy? Ja. Vi har det allerede snakket om det, så jeg trenger jo ikke å si det mer. Fighte om Pepsi. Det ikke en så interessant diskusjon at fans, eller fans, skjer han våre streng og gjør det. Skal dere sitte her og være veldig engasjert i hva som best av Pepsi Max og vanlig Pepsi? Flyt til den lille planeten nedpå da. Kanskje en og bort der. Hvis dere mener at det Pepsi Max, så dere omsvak. Geir, ta mute Rasmus nå. Vi trenger ikke å høre det der. Jeg tror jeg melder meg ut av Twin Stick Gamers, altså. Jeg begynner å bli uakseptabel oppførsel. Det som burde sies er at jeg har fått tak I Metal Boots, så jeg kan spark metallkassen. Tror du Geir har hjertet til å mute deg, Rasmus? Nei, nei, nei. Geir er alt for glad I det. Du har fôret nok med lime at det går bra. Hvor... gutta, jeg husker til hvor hjertet jeg høyre venstre side du er. Ja, det var det. Kom igjen! Den pleste. Høyre eller venstre side? Hjerte, det var litt på venstre side til den fleste, mens noen kan ha det på høyre. Men, åja, du prøvde faktisk, jeg trodde det var du som bare leka. Hva prøvde? Nei, at du prøvde å havne på plattformen, liksom. Ja, ja, ja. Men, Har det som motherfucker! Hva synes du om kontrollen nå, Ben? Nydelig. Herlig. 2003, here we go. Hva var det? Ja. Odin, du fikk da ikke jernsko, gjør du det? Jo, jeg gjør det. Ja, off-kampen. Believe me! Check it out, my shoes are steel. Are okay. Hva gjør de jernskoene heller? My shoes. My shoes are okay. Mm-hmm. Faktisk... De ikke så spesielt bra, de helt okay. Men, altså, jeg føler at jeg skal være nå på en her, men det jo ikke noe piping. Der var det. Midt under planeten. Midt under ræva på planeten. Så var det en... Nei. Jo. Ferne. Det skjer på kontrollen! Jeg held kontrollen rett ned igjen nå! Ok, greit. Jeg held tommeren min. Ja da, jeg forstår deg. Men du må bare... Ja. Du får prøve, du. Prøv også å holde stikken rett ned. Det her den banen jeg husker var mest sånn, what? Rasmus, en gang skje da. Jeg holder rett ned, liksom. Jo, men det var det jeg visste der, Petter. Ja, jeg tror på det. Det er helt... Skje bare her! Oi, det nesten. Det akkurat det jeg visste. Jeg vet du sikkert hørte det, men... Jeg må holde opp! Nei, nå må jeg ikke holde opp. Men bare sånn... Jeg sier en ting, og så prøver du å motbevise meg med å bevise meg. Men, altså, det er jo ikke mye. Så du fikk med at jeg sa at jeg mener å huske at banen her var en av de mest fucka. Ja. Men det er jo ikke noe diamant under her. Ja, det var bare jeg så bare noe. Ja. Det grønne her. Jeg synes det var noe som, det en sånn plattform som sånn direkte midt under. Som jeg ikke får lov å komme til, fordi at... Men det piper ikke. Nei, men det trenger ikke å gjøre, så. Hæ? Det hvis det er bare en eller tre, så piper det ikke. Når jeg spilte Knuckles i sted, så plukket jeg opp en diamant uten at det piper, fordi at jeg plukket opp nummer to i stedet for nummer en. Åh! Jep. Det ganske tett. Åh, så der har jeg vært til at du egentlig kunne ha funnet... Ja. Du kan finne dem av det, men du piper rett den første. Åh. Oh. Så du kan ha vært plassakkord nummer 2 og 3 har vært, liksom. What? Men jeg tror du skal få ta over igjen. Jeg skal bare kjenne på kontrollene her, for de var jo helt... Helt sånn. Giga-ræv, liksom. Kontrollene har ikke vært perfekt frem til nå, da, men dem som var nå er jo bare... Det uspillbart dårlig, liksom. Jeg tror programmereren forvirrer seg selv med å prøve å lage tyngdekraft til planetene. Ja, jeg skjønner. Det blir jo en dimensjon ekstra som blir vanskelig å kontrollere, så jeg skjønner jo at det blir et problem. Men det var liksom... Det virket jo ikke som om jeg hadde prøvd å fikse det, liksom. Det var bare, oi, det ble sånn. Ja, ja. Det var liksom... Det virker veldig sånn. Wow! Ja, nei. Nå klatrer du fordi at gravitasjonen tror du skal den veien, og ikke... Og så er det noe med kamera også som er helt... Du må rundt hele planeten for å komme tilbake, liksom. Ja, det ble jeg gjennom til. Holy shit! Hva skjer hvis jeg begynner å kravle rundt nå? Det kameraet holder seg jo der, da. Hallo! Du, nå gjør jeg ikke noe med kamera, forresten. Wow! Kamera bare... Spesielt. Wow! Jeg viste dere jo det her i en annen bane, liksom. Nå fikk jeg jo cybervision her. Shit! Det var amazing. Ah, nei, jeg ville... Ja, det var weird. Det var... Jeg synes det var fett, da. Kamera liksom fær så langt vekk, og når du kommer om kanten, så er du fortsatt langt vekk, liksom. Ja. Ah, der ja. Altså, skal vi prøve å smashe den der? Hvordan tar det liksom... Ah.
Oh, wow. Hadde du begynt å spise rodet av det? Sånn, det så ut som det åpnet opp egget nå, men jeg mente at det hadde skjedd at du hadde begynt å spise på, og så var det sånn, hæ? Og du lurte meg en ekstra, liksom. Men Rasmus, husker du om det går an å... Husker du om du går an til å smashe en som flyger i lufta? Helvete da! Hva er det med kameraet? Nei, altså... Herregud! Satan! Så, sånn er det i spillet her. Ja, den har jeg, ass. Du har kjøpten for å ha sjokolade. Du kan ikke få med deg fly, da. Altså, det er jo bare for vanskelig for programmereren å bytte kameraet ditt, Odin. Det var vanskelig for dem, det, vet du, så de får... Ah, ja. Ok. Det må bare være sånn. Men da prøver vi en gang til. Ah, ok. Ikke det skjer for meg at det er noe inni granaten, det er bare mest for show, men... Nei, men jeg har nok... Åh, men... Åh, vær slitt. Hva skjer? Det er munnsåret mitt. Åh, ja, stemmer det. Åh, som forskjellig. Åh, er det som hvitt? Ja, det er som hvitsår bak i halsen, og så driver jeg å spise sjokolade, liksom. Jeg har det i overgangen mellom munn og hals. Ja. Altså, der er porten der drøveren henger. Du kan ikke dodge det, da. Mhm. Det må gjennom deg for å komme ned i svelget, liksom. Så sjokolade er jo bad enough, men altså, i sted så spiste jeg jo en sånn chili-snack. Sånn kjøttpølse med chili-smak. Sånn Slim Jim, nesten. Slipping in Slim Jim! Slim Jim! Snipping to Slim Jim! Fall down to earth! Ferdig plattformen på der, har du vært der? Ja, det var der jeg startet. Åja, ja, stemmer, det var der jeg startet. Men altså, jeg er ganske sikker på at det er mange flere plasser fælt enn dere der. Det må jo være det. Vi har vært på to eller tre planeter, plattformen på midten, og så er det... Er det plattformen helt nederst rundt der? Åh, nei, da fører jeg bare tilbake hit. Er det noen flere plasser enn det da? Ja, det synes jeg var masse stasj oppe i himmelen der. Prøv å få toppen av tårna her etter en rakett der da. Jo, det er det. Den er jeg tatt. Da havner vi til det grønne rælet. Da fører jeg dit. Da havner vi hit. Ok. Så da herrer vi fra... Sikkert oppå en av dere greiene der. Eller jeg tipper at det er noe. Det er liksom... Men det er jo jævlig vanskelig å se seg rundt og få kontroll på situasjonen her da. Jeg anerkjenner problemstillingen og innrømmer at den kan by på vanskap. Der, her er det jo nå. Jeg vil jo ikke at du skal se den veien, Odin. Snakk med den dataen. Hello, computer. Do I speak good computer? Can you compute? In no club to kill day. Hva sto det? Red. Noe. Eller jeg rakk jo ikke å lese det, for det sto baklengs, ikke sant? Tiggyll. Tryks. Pause. Red light balcony. Red light balcony. Oppå her, da. Er det red light balcony? Der får du kanskje se noe. Skjer vi noe herfra? Nei. Nei. Kan vi fly ned over der, da? Men det er noe rart, der. Skjer. Det er ikke jeg som gjør det. Nei, jeg ser kontrolleren din kan ikke gjøre det der. Jeg tror på det, liksom. Men red light balcony? Nei, her får ikke lov å gå. Det er for bratt. Det er for bratt på en planet med tyngdekraft inn mot midten, skjønner du? Jeg hører jo at det... Hør! Jeg tror det er bare en sekvens av sangen der som går over til å daske litt annerledes på et triangel eller noe sånt. Det er... Jo, men dere, hvis du tenker, det er tikk, tikk, tikk. Det er fra sangen. Nei, men da feirer vi detour! Få sjekke om armene mine klarer å kjenne igjen noe. Oi, her er vi noe. Der er en data. Det var et nytt sted, i hvert fall. Skal vi se. Hello, computer! The lowest place. Ok. Der har vi jo vært, vil jeg si da. Computer nummer to. I am transparent. It's not on the platform with a red light. Hva for noe? Takk! Tusen takk! Tusen jævlig takk! Den ene sier at det er på den røde taggen, og så sier den andre at det ikke er det. Hvem skal vi tro på? Hallo? Odin, du snakker med to roboter. Den ene roboten snakker bare sant, den andre roboten bare lyger. Hvordan skal du... Du skal stille ett spørsmål til dem. Hvordan kan du få finne ut med ett spørsmål til en om hvem som snakker sant og ikke? Ja, det er mulig å snakke med den her. Nei, du ser den gjennomsiktig. Look. Snu kameraet, får du til. Ja, ok, du står faktisk... Så nei, den er bare usynlig, rett og slett. Jeg snakket jo med den gjennomsiktig den i sted. Ja, men den der er usynlig. Jeg skjønner ingenting. Det var jo ikke det. Jo da. Tro på meg nå. Det hjelper ikke. Tro på meg nå.
Jeg kan ikke. Der er den på, eller bare den vi var på der, kanskje? Hæ? Nei, den er for stupet her, skulle jeg si. Ja, data. Ja. Den, ja, jeg tror det var en, ja. Down in that hug. Vi har spilt i 10 minutter uten å gjort noe som helst. La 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 la. Ikke snu deg, kamera. Ja, men da må du feire på alle de plattformene helt nederst først, da, se om du finner... Det der er noen som du kan grave i. Grave i dem. Oh, hei. Dig. Oh, typisk. Og bare dobbeltsjekke at jeg ikke... Something about the sun and the moon, det er ingen data som har sagt det, vet du. Ikke, jeg føler det, nei. Nei, men det var ikke det. Fælt er the lowest place, eller så vidt. Åh, har vi brukt sånn her før? Nei. Ja. Det har vi ikke. Jo. Vi har vært her. Krasjet rett ut. Har vi vært oppe her? Ja. Nei. Har ikke det? Nei. Det kan en del av denne vi var på bunnen av, da. Jo, ja, jeg tror det. Jo da, vi har okay. Vært her, så. Du var her i metalskolen nå, ja. Ja, jeg tror det. Ah. Jeg var ganske sikker på det. Hva er det som er rett opp der, da? Das des Computer, sier. Ja, men du har ikke fått tre hint, da. Åja, vi får kanskje ikke mer enn det, nei. Nei, jeg tror ikke det. Men du, der var det jo... Så ikke det, Rasmus? Det var tre sånne bunkerdritt. Ja, ja. Var det bare meg, eller blinket diamanten i ett sekund her? På når du... Jeg lurer på om jeg kanskje gjorde det, ass. Åh! Du var jo i nærheten, så... Da tror jeg faktisk jeg så riktig, ja. Der, ja. Mm, hvor er den? The Red Balcony! Mm. Fordi at det er rød lys på den balkongen der, pluss ja, at det er rød lys tusen andre plasser. Det kan ikke være den, vet du. Det der er jo en balkony, da. Three on NRKM! For det er en gul balkony. Monika Mømme! Eller oransje, da. Hoden sny! Jeg tror faktisk det der er The Red Balcony, litt. Oi, jo, klapp! Fælt er lowest place, Rasmus. Jo, men altså, per definisjon så må jo den en av dem to vi har igjen være et sted mellom her og The Lowest Place, da. Så jeg tror jeg tar det rolig nedover. Åh, kan jeg få mer nå? Words not tilted. Hæ? Der det ikke er på skakke. Når det ikke er på skjeva, liksom. Ja, det, du kan sparke den, forresten. Nei, jeg ser meg. Jeg har sånne ting, noe som gjør at jeg kan gjøre sånn. Bra, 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 bra. Bla, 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 bla. Data smak. Don't dig under design 3. Drøm, den er ikke hjemme, du får litt ned. Hva sto det der? Hvorfor sto det baklengs? Det... Top of... Nei da, de skal ikke være litt hjelpsomme å spille her i hele tatt. Det er helt sykt. Herregud, det tar jo litt lengre tid å lese baklengs enn for lengst av en sopp. Faen, altså. Drittiss. Drittiss, ja. Buff. Men... Hva er det for noe? Nei, jeg vet ikke. Det var en bombe. Nei, vi får nå kanskje bare ta oss en sånn... Men faen, det her må jo nesten være i nærheten av The Lowest Place, da. Ja, men det er jo Place Lover and Lower and Hell. Bare lenger bort, ja. Place Lover. Place Lover. I love the places. I love the places, all the places. Doesn't matter which place it is, I just love the places because there's a place. Love and love. Debris. Huge. Alt er rart. Alt er rart. Alt er rart i Sonic. Bare stå der og se liksom litt ned og sånn hvis du får det der. Ikke egentlig, ser jeg. Nei, faen. Bare for å sjekke om det er noe laver ned, eller om det bare er noe må rundt det, hele veien. Det er ikke laver ned, nei. Nei, da må du bare rundt hele veien her og håpe at du dukker, opp en diamant. Helt sannsynligvis å døve på veien, da. Bare så alle dere i rommet, og som kikker på, er klar over det. Apropos! Ah, vel. Hæ? Nå er vi i nærheten av det. Det er så unfair. Jeg er ferdig å springe rundt, så finner jeg ikke noe, liksom. Og nå får du bare servert det, Rasmus. Hva er det? Jeg tror spillet her hater meg. Welcome to my world. Det der har skjedd hver gang. Når jeg prøver på sånne skittige ting, og så gir jeg spangen i Rasmus, og bare finner meg en gang, så jeg sånn. Mm. Ja. Er det virkelig nødvendig spill? Men altså, jeg var da nede på her i sted? Der er den inne, sikkert. Du var nede på her i sted, ja. Etter du hadde funnet den første diamanten. Så det her det, var... Der er... Oh my god. Her? Wow. Er det mulig? Nei. Jeg tror han ble dukt. Jeg gjorde pappa god. Hæ? Prøv å sjekke. Jeg leste det som stod her. Ja.
Huge paper weight. Huge paper weight. Hvorfor skal jeg hinte han baklengs? Det er jo ikke nødvendig, det. Nei, kan ikke jeg fly på den der? Herregud! Åh, land, nei! Åh, det er en rakt akkurat. Hadde du spilt der, Odin, så hadde det gått. Da har du bare blitt sett rett ned når du... Du krasjet rett i veggen og bare... Hæ? Ja. Huge paperweight, da må du tilbake dit som du var i sted da, for da skal du sikkert greve under din. Jeg mistenker, ass. Huge paperweight! Ikke den. Ikke den står og... Oi. Ja, yes. Da var det. En clever boys. Sweet. Seven clever boys. Hva er Snow White and the Seven Clever Boys? Mm-hmm. Var det du hadde? Det har jeg. Hvilken konsol er det på? PlayStation 2. Men vi må spille det. Det er jo ikke... Ja, men vi må. Du vet jo det, vi må. Nei, vi må ikke. Jo. Hvorfor ikke? Fordi det er ikke et spill. Nei. Jeg mener, jeg tror ikke det er så artig, liksom. Bondesjakk er morsommere enn det. Altså, spillet er hilarious litt dårlig, men det er ikke hilarious å spille det, trodde jeg. Jeg tror det er egentlig bare kjempekjedel. I en episode? Nei, i en episode er sånn, kanskje maks her. Ja. Ja, det er jo det jeg mener, da. Jeg tenker ikke playthrough, da. Det gjør ikke jeg. Ja, det er bra. Tenk bare å ta en liksom, showcase av det. Ja, noen som vil slåss mot Knukles. Ja, jeg fikk jo egentlig ikke ble avbrytt. Ja, så du kan spille. Jeg ridder jeg bare fra helvetes antigravitasjonsfanskapet i forrige bane. Ta en ring du nå. Odin. O-ring. Odin. Ring. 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 18 mot 1. Bra. Kanskje han har begynt å få tilsendt Pensjonisten-magasinet. Pensjonisten-magasinet. Det er en sånn stor, tosidig innlegg som søker stille og rolig og velstilt dame. Hvor er henne? Hva er det? Altså, jeg tror jeg misset en eller annen link her nå. Altså, jeg lurer på om det kanskje ikke var en link, men farsen har begynt å få tilsendt Pensjonisten. Åja, ok. Tydeligvis. Og der er det masse sånne sjekkeannonser fra pensjonister. Det er, sweet. Det er ganske fedt. Hva skjedde? Du er død. Åh. Men, ja. Sjekke... Ja, skal jeg gå ned og se om jeg finner det? Episoden er faktisk ferdig nå. Mm. Skal jeg finne pensjonistenbladet til farsånd i neste episode? Ja, sure. Det synes jeg. Det kan bli rart. Faen, her på Twisted Gamer så kan vi jo få seriene våre tilbake igjen. Hvordan da? Ja. Men det har hendt et par ganger der vi plutselig sånn langt ut i serien vår, så har vi plutselig hatt sånn mye flere serier enn vi har hatt før. Ja. Det kan være fordi at det står noe i, for eksempel Trump, mm-hmm. Den Trump-episoden, mm-hmm. Den har jo fått, men det er jo fordi at Trump shits his own face, ikke sant? Altså når det er Trump shits, det kan godt få litt hits da, for han er jo i vingen. Ja. Så... Hva man kaller episoden, hvis man hadde kalt alt sammen boobs, pussy, naked og sånne ting, og så hadde bildet av en naken dame, så hadde det vært liksom suttet og gått, å faen, ass and titties, ass and titties, part 1, part 2, part 3, part 4, ass and titties, oh yeah, titties and asses and titties and asses. Da tror jeg nok vi har kommet til å få mye hits. Ja, det har vært jævlig chill, men det har vært litt funny å egentlig bare ha det, noe sånt. Jeg tror vi bare skal gjøre det, Rasmus, bare, bare ha alle det. Alle episoderne man skal ha liksom, ass, tits, pussy, balls deep, og litt sånne balls cream pie, altså, ass to ass, midget, whatever, jeg vet ikke, jeg kan ikke komme på flere sånne skikkelig nasty porn ting. Interracial. Jeg kan godt ta en liten skatt kaffe til. Samme her. Skal du, du skal ikke ha noe mer? Nei, det er kaldt. Det er så kaldt da. Hest, det går fint. Skvær. Hvor kaldt da? Men har du ikke en... Jeg drukker en helisk kaldt. Ja, det var såpass kaldt, men det går bra. Jeg lever over det. Og jeg må stoppe recordingen, kanskje. Mm.